Siste best uten ball. I den aller siste oppgaven skal man komme fram til rett idrettsutøver uten å nevne navn eller idrettsgren. Det er som vanlig Jon som begynner. Det er helt likt mellom lagene. 90 sekunder fra nå. Ok, Bart Trønder. Ja, det er jo alle trøndere, men i stor på 80-tallet, han tok over for S-ene. Mellomnavnet hans er den hvite kompisen til Sølvpilen. Falk Larsen. Ja, si det fort da. Falk Larsen. Ja. Han var kjempekjent, men så begynte han å selge gryter, og så ble han litt borte. Radarpalme Jorseth. Å ja, Knut Bjørnsen. Ja! Ok, raskest i verden. Etternavnet hans er, ok, på engelsk da. See my chole, it is as grass, hvis du skjønner det. Green. Ja, og så fornavnet er han... Morris Green. Ja! Drakk noe som ikke kurerte gruff. Og det er hun i bollen. Ja. Monica Wallen. Ja, nei. Anita Wallen. Ja, stemmer. Jeg sendte Norge til himmels i Australia. Eller i hvert fall alle som er interessert i sånn nisjeidrett. Fotball. Ja, altså skikkelig gammeldags fornavn. Hvis du baker, så bruker du begynnelsen på etternavnet hennes. Hvis du baker, så baker du brød av... Med Dagny Melgren? Ja! Skikkelig sosesport. Kaster bort tida si på. Samme som mine kaster bort tida si på. Golf? Ja. Også høne på engelsk. Nei! Skikkelig! Svaret var... Det er jo ikke høne på engelsk. Nei, men svaret var... Hvem skulle du frem til, da? Hen var høne på engelsk, altså. Så skulle hun ha masse penger, og da var hun rik, og da var vi fremme med bare fornavnet. Så jeg var ganske langt unna der, altså. Det var jeg. Hvem det var? Hvem var det? Ja, det var Pelé. Nei, da. Pelé er han neste gang jeg sier den, for den er så morsom. Hvis jeg har en buse i nesa, så må jeg... Den hadde du skjønt. Ja, ok. Seks rette. Seks rette. Ja, det er bra. Ja, det er bra. Henrik Bjørnstad. Og det vil si at med 7 her nå, så blir det en fin sommer på minislag. Mindre enn 7 blir det ikke fullt så fin sommer. Riktig, ja. Dere har 90 sekunder fra og med nå. Og fornavnet er det samme som etternavnet på en cowboyhelt. Cowboyhelt? Han er alltid nummer 99 på drakta. Wayne Gretzky. Hva? Wayne Gretzky. Og han bruker sånn tanntråd og sånn. Hæ? Veldig tjukk tanntråd. Trønder, en av de fire S-ene. Åh, Jan Egil Storart. Ja. Og hun er fin! Og hun er så... Dette er drømmedama. Dette har jeg lyst på en date med. Mer enn 80? Nei, Guro Fostervold. 9, 17, 24, 500, Guro. 9, 17, 24, 500. Ja, best på hodet i sin idrett. Tynnere utgave av Dan Børge Akerø. Og Dan Eggen. Ja, og han begynner å bli gammel, samme etternavnet som jeg har, unntagen Johansen. Harald Utteberg. Nei, bytur med Myggen. Henning Berg. Ja. Og mest utskjelte jobben etter Kjell Magne Bondevik. Nils Johan Sem. Nei, eneste nordmann på banen mellom Real Madrid og Juventus. Og Terje Hauge. Ja, det er jenta si det. Og det her er spilleren som... Spillerne tjente mer penger på grunn av den mannen her. Rune Hauge. Nei, etternavnet hans... Erik Soler. Etternavnet hans blir ofte etterfulgt av ordet som spiller, eller dom. Spiller han ikke? Nede i sånn der litt sånn homo for navn. Hvem? Mini. Nei. Nei, nei. Hildrings... Jeg har... Dere fikk... 5! Sorry! Det betyr uansett at sesongens aller siste vinnere er Susannes lag! Kjøtt og betalt! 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 Ja. Kjøtt og betalt! Aldri tatt mot Mini! Det var alt vi hadde å by på i Best uten ball i denne omgang. Vi kommer alle sammen garantert tilbake. Ja, bortsett fra Mini da, som allerede har begynt å jobbe som maskott for OL i Tromsø.